Det er jo ett år, altså drøyt år siden vi på en måte gjennomførte tiltakene, sant? Dette var jo ikke gyteførende strekning, da. Så det var jo egentlig... Det er vel hovedsakelig nedre del at det var mulighet for å gyte. Du kan se, jeg har noen bilder som jeg tok med, så du kan se hvordan det så ut da. Så det er jo... Så det er i forhold til den, de forvaltningstiltakene som ble satt opp da, så er det jo elven gravd opp. Den har jo på en måte fått opp igjen, kan si bunnsubstratet, lagt ut stein og sånn, sånn at det er mye mer skjul. Det var jo, i forhold til denne tiltaksbeskrivelsen, var det omtrent ikke skjul i elven i det hele tatt da, for småfisker. Så forholdene er mye bedre. Så vi håper jo, på tross for at det har vært en veldig dårlig sommer da, at bestanden er blitt mye bedre da. Så det at hvis vi gjør dette hvert for år, så ser vi jo på en måte hva som... Etter hvert så tiltakene gjennomføres etter en forvaltningsplan, så ser en da om dette virker da. Så vi er veldig spent, men du kan si at sommeren var jo fryktelig hard. Ja. Så... Og jeg har dessverre ingen fyrdata for å sammenligne det, men vi kan i hvert fall si, er det fisk her, er det veldig lite, eller er det mye fisk? Men det er jo det som Terje sier, at det får vi jo nå. Ja. Ikke sant? Du må jo begynne et sted å måle. Yes. Det der er veldig, veldig positivt også. Null pluss. Ja, stingsel. Det var stingsel? Ja. Oi, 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 oi. Wow! Det her er jo sånn her skikkelig nåmoni. Så stille. Ja, men det er positivt. Vet du, vi tok jo, vi holdt på med slamsugen og gravte her, så tok vi opp... Den deres går i samme tok for det. Nei, for jeg observerte ørret på cirka et kilo som sto her oppe da. Og det er jo et posisjon i elven som ikke de har brukt på mange, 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 mange år. Ja, den var sur. Ja, det var ganske mye ål da. Ja, ja, det var veldig kjekt at det var en del ål. Men at det er en god habitat for ål, det er jo liksom ikke så veldig overraskende. Ja, en del av at den vassdraget er jo mye bedre for ål enn for ørret da. Siden det har vært så gode forhold for dyte og oppvekst for fisk for øret i denne zonen her da. Det har jo vært fullstendig tilgrodd da. De siste, kan si, 30-40 årene nesten. Og det ser du jo også på. Det har jo ikke vært muligheter for oppgang eller noe. Så sånn sett er det veldig... Her ser du fra arbeidet vårt i fjor da. Når vi rensker opp elven og bygger opp igjen bunnsubstrater. Så nå ser vi faktisk positive resultater da. Dette er veldig, veldig, veldig artig. Men det er veldig interessant å se at det viktigste oppvekstområdet med høyest tetthet, det er jo faktisk de nye områdene som vi har opparbeidet. Sånn at du ser det at ovenfor broet med veien da, som tidligere ikke var muligheter for oppvekst og gyting, der er det faktisk... Tre flundre. Ja. Der er det faktisk, synes jeg det er en... Det vi ser da, er at de nye områdene som vi har opparbeidet lenger oppe i elven da, har den høyeste fisketettheten da. Og det vil jo si på en måte at
forholdene i elven blitt mye, mye bedre, for der var jo ikke muligheter for gysning og oppvekst. Så det er så langt, så er det ingen tvil om at dette er suksess, da. At de tiltakene vi har gjort er veldig bra.